Hei, i dag skal jeg vise deg hvordan du laster ned en applikasjon til en Android-telefon. Selve markedsplassen i Android-verden, den heter for Market. Hvis du ser oppe her, så det bildet av en sånn handlepose med en Android-ikon. Hvis jeg trykker på Market, så kommer jeg inn i Android Markets. For deg som bruker dette her første gangen, så må du logge inn med en Google-konto. Det kan enten være en Google-konto du har fra før, eller at du oppretter en Google-konto når du logger inn. Dette helt gratis, men du nødt til å ha opprettet en Google-konto for å holde oversikt over alle appene dine. Når vi kommer inn i denne her, så det jo det som koster penger de prøver å pushe på deg helt å begynne med. Hvis du ser oppe på toppen her, så trykker jeg oppe til venstre, og da får du en del forskjellige kategorier. Du kan velge mellom kategorier av forskjellig art. Du kan velge aktuelle, også det mange andre har lastet ned i det siste. Du kan velge mest kjøpte, eller du kan velge populære gratis, som jeg personlig veldig glad i. Hvis man blar seg nedover her, så ser du da de forskjellige programmene som du kan laste ned. Og nå tar jeg bare en helt vilkårlig. Jeg velger Unblock for eksempel. Den installert, det ser jeg forresten her nede. Pussetenner kan jeg velge da, den ser jeg gratis. Unblock ser dere her at det står installert, det ikke så lett å se kanskje. Mens pussetenner, den gratis. Så da trykker jeg på pussetenner. Da får jeg en beskrivelse av hva dette her for noe. Informasjonen jeg trenger. Og hvis dette her en applikasjon jeg vil ha, så går jeg opp og trykker på last ned. På denne måten. Så skal man jo lese betingelser og så videre. Jeg trykker på godta og last ned. Da ser vi at det går en progresjonsbar over skjermen, som nå har lastet ned applikasjonen pussetenner. Og nå står det at nå den lastet ned, og nå må jeg trykke på åpne. Og da åpner jeg den applikasjonen som jeg nå har lastet ned. Og den må jeg visst snu andre veien for å få en god utnyttelse av. Tap to continue, og det jo ikke en innstilling i hvordan gjøre dette her, jeg skal vise dere, men også rett og slett hvordan man tar og installerer applikasjoner på en Android-telefon eller et Android-operativsystem. Så vi tar det igjen, vi må altså inn på Market. Og inne på Market, der kommer vi rett inn til den forrige vi har. Hvis vi ønsker å komme tilbake igjen, så trykker vi på oppe til pil til venstre, og så kan vi scrolle oss bortover i de forskjellige kategoriene som her. Vi kan også klikke øverst i høyre hjørne på dette søkesymbolet, og der kan vi søke etter hva som helst, skrive inn det vi vil ha, og prøve å finne det. Da håper jeg du har fått en grei innføring i hvordan man laster ned apper til Android, og lykke til med dine valg og dine nedlastinger.